Går det bra, eller? Ja, ja. Har han gått hele veien? Det har gått for å få leia seg litt. Det er rart med det. Sett deg her, skal jeg ta en titt på deg. Bæken! Beklager. Ja, jo da. Vi så at dette kunne bli et problem. Derfor utvikler vi avanserte diagnoseapparater til helsevesenet. Siemens.